Nå jeg på Dagali, og skal klatre litt. Hvor det jeg skal klatre? På de her? Ja. Greia her. Du må ha bein på en kje. Du får kasser av oss etter hvert. Ja. Her går de på tid. Så langt du vil, tørre eller orke. Skummelt! Og en til. En til? Nei. Ok. Nei, fy faen, var det ikke beste hva det ikke gjør? Det bra! Fine, fordi du står der og det er, altså du har ikke veldig, du må ha, kunne klare å ha noe balanse. Men det er kjempegøy å klare, og jeg klarte jo 10 bruskasser, ikke verst.